Lillestrøm står på kanten av eliteseriestupet og stirrer ned i avgrunnen. Byens identitet henger tett sammen med fotballklubbens stolte tradisjoner og resultatene på banen. Ja, det er plagg. Jeg synes ikke det er noe moro helt. Jeg får noe kjeft av madamen noen ganger for at jeg banner litt høyt hjemme og sånt når den går gærlig enkelte ganger, men det skal jeg leve godt med. Jeg håper at den kommer fram, den der gøtsen som Lillestrøm er kjent for. Dette er Bård Bjerkeland, legendarisk hardhaus i Lillestrøms midtforsvar, sist klubben vant seriegull tilbake i 1989. Mangler den der siste lille gnista som Lillestrøm var kjent for, dødballet. Vi var jo folk skalve i buksene når de møtte oss på dødball. Nei, altså alle har hørt om Bård Bjerkeland. Han er jo en legende som virkelig gikk foran og tråkket til og satte standard for hva Lillestrøm skulle være kjent for. Og han er vel beste eksempel du finner på akkurat den type fotball, så han vet i hvert fall hva det vil si å gå i krigen. Det er nok en jævla tung tid nå, men det er egentlig bare en ting å gjøre. Det er å bare brette opp armen, at det skal svi å gjøre å møte Lillestrøm nå. Det gjorde det før, men mye av den sviheten av å møte Lillestrøm nå, den tror jeg ikke er så mye snakk om. Supporternes banner rundt treningsfeltet preker den samme historien. Om hvordan Lillestrøms kjerneverdier nå er det eneste som kan redde klubben fra en bitter exit fra norsk fotballs gjeveste selskap. Det er liksom sånn, du kan ha en dårlig dag på fotballbanen, men løpe det greier uansett. Det var mye av motto til Lillestrøm. Av kulturbæret i Lillestrøm så kan man gjerne se en linje da, fra Bård Bjerkeland til Torgeir Bjarmann til Frode Schippe, er det riktig? Ja, du kan jo si det. Vi står vel litt for det samme type spillemønstre, men ja, så vi får prøve å gå litt foran. Jeg skal gjøre det, og gjøre det jeg kan i hvert fall uten å gå over grenser som har vært dessverre skjedd et par ganger i år. Til kampen som avslutter denne serierunden. Den første av åtte meget viktige kamper for Lillestrøm. Takk på Ungon Erik, Simon Wangberg og Tromsø. De ønsker seg oppover på tabellen. Her kommer lagene. Det er et alvor over Lillestrøm. Klubben som aldri rykker ned, som har en rekke toppseriesesonger ingen andre kan matche. Bakgrunnspassning mot Brenden, som er først på den, og så får han ikke tatt ned ballen. Og da er Kongshamn der, men det der er egentlig en bra mulighet. Her er passningen, og det er helt riktig at man lar spillet gå der. Ingen offside når Erik Brenden timer løpet sitt perfekt. Og se på Smarason, for et medtak! Ai, ai, ai. Her viser han klasse. Han får med seg den islendingen. Ja, og i stor fart. Det er ferdighet på høyt nivå når han klikker den med seg. Og veldig nære på at han setter den da. Litt heldig når han går via Simen Wangberg. Men bra gjort av islendingen. Her rapper Thomas Sten Olsen fra Gamst. Det som kan skje da, Matthew. Matthew går og går og kan skyte. Matthew er for rett på keeper. Avslutningen blir ikke god nok. Men der kommer balltapet fra Tromsø. Lillestrøm får en overgangsmulighet. Det her er veldig dristig. Og så rekker han å sende av gårde det skuddet. Det så vi eksempler på i første omgang. Det var vanskelig for Lillestrøm å få tak i ballen i lange perioder. Og så sklir Tromsø-spilleren, og det byr på en mulighet for Lillestrøm. Denne bør de ta, får en ny mulighet. Her da! Og så går den utenfor! Fortvilende og fortærende for hjemmelaget. Er jo ikke til å tro at det ikke står 1-0. Og så får jo da både Lene Olsen, og det er jo de to rette med gul drakt som får muligheten. Først Lene Olsen, og så Smarason i nesten åpen goal. Helt utrolig at ikke den sitter på en av to svære muligheter for hjemmelaget. Kommer Taylor fra offside, men
Det har jo nesten skjedd mer her I åpningsminuttet I andre omgangen I hele den første omgangen. Og Lillestrøm på nytt, nå bølger det. Og stort rom her for Fredrik Krogstad. Han skal jo bare skjære mot målet her, Fredrik Krogstad! Heller ikke han klarer å sette ballen mellom stengene. For noen sjanser! Ja, da skjedde det mye på de første seks minuttene på Åråsen. Fredrik Krogstad helt alene med Gudmund Kongsson. Så setter han den over tverrligger. To svære, eller skal vi si tre da, enorme muligheter for hjemmelaget her I åpningen av andre omgang. Dødball på Råsen. Smarason. Og det godt slått, så det en ny stor sjanse. Ja, Pedersen. Hentet jo I tverrligger I Kristiansand sist. Her går den like over. Lene Olsen mot Antonievic. Det gjelder å henge med for LSK-stopperen. Lene Olsen. Holder seg på beina. Unnskyld, Nore Ingebrigtsen selvfølgelig. Sterk redning det også av Marko Maric når Ingebrigtsen treffer bra. Marasov bør sende fram flere her nå hjemmelaget. Kommer over lappen. Og der! Ny spiller ned innenfor 16. Og så et skudd som blokkeres oppoffrende av Lasse Nilsen. Nytt langt skudd. Og det Pedersen som feier det på tribuna. Ikke det da? Den? Jeg mener jo at det der, man gjerne du blåser straffespark på når Tromsøs kaptein ute å kjøre I den duellen med Krogstad. Ja, Smarason, Lene Olsen ganske alene inne I 16. Det ser Vangberg og kommer I posisjon. Lene Olsen. Ja. Og så det straffespark! Det tidligere Tromsø-spiller Thomas Lene Olsen Tom Tas har vært flere situasjoner og vurderer for Svein Oddvar Moen. Denne gangen han ikke tvil. Nei, han ikke det. Når Jostein Gunnarsen går I ryggen på Thomas Lene Olsen og dundrer I bakken. Oi, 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 oi. Og dermed så det vel ikke noe å si på at det der straffespark for hjemmelaget. Tromsø, som ikke har fått straff imot seg på over et år I Eliteserien. De trenger en islending som kald som isen på vatten av Jøkul, og ikke heit som lavan som syder under der nå, Lillestrøm. For et øyeblikk. Marason. Han setter en I vinkeren, og det en strålende straffe. Og et lettelsens brøl runger over Åråsen. 1-0 til LSK. Ja, og islendingen han har vært kald fra første stund I gul LSK-drakt. Det han også når han legger an og setter det straffesparket høyt opp. Så nesten ut Asbjørn som den skulle gå over tverrliggeren, men kryper inn under. Og det fullt fortjent at det Lillestrøm som tar ledelsen etter en meget god 35 minutter periode av denne andre omgangen. Lillestrøm som kunne ha vunnet en av sine 13 siste seriekamper. Eliteseriedebut for Ayagwa. Vel har hentet inn som en på sikt erstatte for Matthew, som han regner med vil føles inn, bli solgt fra Åros. Igjen fra han, der Vangberg, Antonievic, ballen spretter, der Maric, og da kan vel Åråsen puste ut. Det ble høydramatisk dette. Inngangen med varsler om supporterprotest. Et Lillestrøm som aldri har rykket ned, men som ligger under streken. Det gjør de for så vidt fortsatt, men de vinner og tar tre poeng. Endelig på hjemmebane igjen etter en sterk andre omgang. Og det der en følelse av lettelse hos Jørgen Lennartson også, selvfølgelig. Det selvfølgelig en herlig følelse, og det godt gjort, synes jeg, av Lillestrøm etter en svak første omgang. Å komme ut og levere den andre omgangen de gjorde her ute, det var høyt nivå på. Det hadde vært et følelsesladet øyeblikk mellom supportere og spillere. Arnor Smarason, et spark for evigheten som var meget viktig I dag, dette straffesparket ditt.
Ja, det var deilig å sette den. Jeg synes vi spiller en veldig bra kamp I dag. Jeg veldig stolt av gutta, hvordan vi har taklet situasjonen. Med, framfor alt med resultatene I går og snakket som har vært rundt omkring. Så all kredd til gutta som jobber stenhårt I dag. Og vi tar velfortjent 3 poeng. Og du iskall I straffeøyeblikket. Det murt opp I nettaket. Ja, jag hade bommat på en ganska bra chans tidigare. Så det fanns inte på kartan att jag skulle missa den. Så jag ville vara säker och sätta den högt. Følelsen når supporterne synger til dere her. Du løper også bort og holder litt for ørene når du skal bort og feire skåringen din. Ja, ja, så jeg må gi bra... Jeg må gi kredit til dem. Det har vært fantastisk I dag. Det har vært mye snakk, men de det for oss hver gang. Vi er veldig takksomme for den støtten. Og nå skal vi tilsammen gjøre dette hele veien igjennom. Nå det bare starten. Vi vet at vi et bra lag, og det viser vi I dag, absolutt. Takk skal du ha, Arnors Marason. Dagens matchvinner glede der. Og Frode Kippe, du har vært med på mye, men å få denne seieren her og svare på Stabæk sin seier I går. Og så det supporterne her. Start vant også I går. Dere hadde kniven på strupen. Ja, vi hadde. Det var en må-vinnekamp for oss, og vi klarer det heldigvis, selv om det... Det butta lenge for oss I dag. Det tok tid før det satt, men jeg synes vi gjør en spesielt veldig god andre omgang og velfortjent seier, men fortsatt en mye jobb som skal gjøres. Men dere måtte ha mange sjanser før han gikk inn der. Man begynte liksom å lure, det one of those days? Ja, du får litt av følelsen når du ikke setter de store vi får, men heldigvis så greier vi å skape nye og nye hele veien, og til slutt sitter han heldigvis, og det var utrolig viktig. Nå vi I hvert fall hengt på Stabæk og de laga foran, så nå fortsatt opp til oss selv, men klart vi må ha en del poeng til. En seier og en clean sheet bakåt. Det viktig også å holde nollan i det her gamet, og det gjorde vi I dag. Og en fantastisk god kamp I början av første omgången og hele andre omgången synes jeg vi spiller veldig bra. Veldig fortjent seier. Måten dere kommer ut på I den andre omgangen og tar tak I det og skaper mange sjanser også før straffespark. Ja, det var det. Det var en riktig bra andre omgång. Men vi hadde even her mot Vålerengen. Andre omgång var veldig bra, så at... Något snack om att blöfört räkten, det tror jag vi kan kutta bort nu för de här guttarna blöfört räkten varje dag, inte bara på kamp utan även på träning. Och responsen från publiken på Åråsen idag är inte något sino på Thomas. Nej, det var gåshud nog en gång så dem står lite på. Men når man kommer til sjanser og svir noen sjanser og misbruker noen sjanser, sniker det seg da inn en liten sånn følelse av at skal det ikke lykkes I dag heller? Ja, liten følelse får du, men samtidig så prøver vi å glemme det så fort som mulig, og så vi vet vi at vi et bra nok lag til å skape mange sjanser, og det var deilig å se at det løsnet til slutt. Straffesituasjonen, hvordan opplever du den? Nei, jeg skal ikke si noe om den. Nei, ja. Du klager ikke på den I dag, da? Nei, jeg klager ikke på den I dag. Jeg fikk meg en rett I ryggen der, så jeg regner med den var klar. Og Arnors Marason iskall, og det en viktig scoring selvfølgelig, at man får den responsen etter det som skjedde I Kristiansand sist. Ja, den kampen har vi glemt for lenge, lenge siden. Så at nu vi virkelig på, og vi ser frem imot den her The Week of Opportunity med 2 kamper til her på torsdag og søndag. Så at guttene fantastisk I dag I det her läget å kliva frem og gjøre den kampen veldig bra.